Quality Hotel & Resort Hafjell er et førsteklasses konferanse- og aktivitetshotell bare 15 kilometer nord for Lillehammer og 2,5 timer fra Oslo. Hotellet er nyoppusset og er omgitt av flott natur og mange aktivitetstilbud som Hunderfossen Familiepark, Hafjell Alpinsenter og Olympiaparken. Hotellet har 210 dobbeltrom, 2 restauranter, barer, svømmebasseng og konferansekapasitet til over 800 personer. Nå får du supertilbud på overnatting i påsken fra kun 695 kroner per person i dobbeltrom. Velkommen til Norges råeste destinasjon i påsken. Velkommen til Quality Hotel & Resort Hafjell.